Da, god dag til alle sammen til helse- og omsorgsutvalgsmøte den 10. november 2020. Og vi starter med et opprop, og da begynner vi med Henrik Weber, Rødt. Ja. Roy Bø, FRP. Ja. Else Marie Skjærkraft. Ja. Tore Helland, uavhengig. Ja. Kirsti Floen, Arbeiderpartiet. Ja. Mai Irene Wergeland, Senterpartiet. Ja. Og så er det undertegnet Ståle Hauge da, fra Arbeiderpartiet. Jeg vil gjerne være med også. Ja, det er selvfølgelig, Sølvi. Der har jeg hoppet galant over deg. Det var da ikke meningen i det hele tatt. Så da sier jeg Sølvi Knudsen. Og da har vi også Sølvi med oss her. Og da skal vi være totalt 8 stykker i utgangspunktet. Så da kan vi starte møtet. Da må jeg bare åpne møteportalen sånn at jeg finner den igjen. Jeg hadde den oppe i sted, men han forsvant for meg. Da skulle vi være inne. Er alle inne i så da har vi egentlig ikke behov for å legge opp dokumentene kanskje før noen spør om det. Så da starter vi med godkjenning av innkalling og saksliste. Sakslisten er da som følgende. Det er sak 072, godkjenning av innkalling og saksliste. Sak 07320, godkjenning av møteprotokoll 13.10.2020. Sak nummer 074, kommuneplan helse, sosial og omsorg, framlegg til planprogram. 075, busetning av flyktninger. 076, søknad om salgsløyve for alkohol, Evjen Handel Knarvik AS. 077, retningslinjer for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne. Og 078, melding av orientering til utvalg for helse og omsorg, da i dag, altså 10.11.20. Er det noen som ønsker ordet til innkalling og saksliste? Ja, det er ikke sett. Det jeg kan opplyse om er at i sak 074 i møteportalen ligger ikke planprogrammet med i sakslista. Det betyr altså at vi politikere har måttet hente det fra nettet for å se det, for det ligger ute åpent på den offentlige siden, det som ikke er møteportalen. Kan utvalget godta at vi kjører den saken selv om da ikke selve planprogrammet har lagt i møteportalen til oss? Er det noen som ønsker ord i den saken? Ja, men da er det ikke sett, slik at da tar vi den saken opp til behandling. Da tar vi sak 072, godkjenning av innkalling og saksliste, opp først. Da skal jeg prøve å bruke samme listen igjen. Da stemmer vi over det, og da er Arthur klar. Mm. Henrik Weber. Ja.
Røybø. Du har mikrofonen din. Nå du åpen, Røy. Nei, nå stengte du igjen. Nå jeg. Nei, jeg enig. Jeg støtter den. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knut. Sølvi Knutsen. Ja. Da har du sagt ja, ja. Kirsti Floen. Ja. Mairen Vergeland. Ja. Og Ståle Hauge stemmer også for. Da den samrøystes vedtatt. Da det neste sak. 07320 godkjenning av møteprotokoll. 13.10. Og forslaget at møteprotokollen ble godkjent. Er det noen som ønsker ord i saken? Det er ikke sett. Da tar vi den og opp til avstemning. Da starter vi igjen med Henrik Weber. Ja. Røybø. Jep. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knutsen. Ja. Kirsti Floen. Ja. Mairen Vergeland. Ja. Og undertegnet stemmer også ja. Da den saken også samrøystes vedtatt. Da det sak 074, kommunedelplan helse og sosial omsorg, framlegg til planprogram. Der har det kommet inn en del merknader. Jeg vet ikke om vi har Leni Dale med oss her nå. Jo. Du er her, Leni. Vil du si noen ord før vi går til saksbehandlingen? Nei, ikke annet enn at det er jo utredet i saksnotatet, da, eller utredningen, så står det jo hva som er kommet inn, og at en samlet sett ser ikke at en skal endre på, eller framlegget fra rådmannen, ikke at en skal endre på planprogrammet ut fra de innstillingene som er kommet. Takk skal du ha. Rådmannen sitt framlegg i denne saken, det er jo at utvalg for helse og omsorg i Alver kommune tilrår at Alver kommunestyre vedtek framlegg til planprogram for kommunedelplan helse, sosial og omsorg 2021-2033. Vedtaket heimel i plan- og bygningslovens paragraf 11-13. Er det noen som ønsker ord i saken? Det er ikke sett. Der kom Else Marie, vær så god. Ja, takk for det. Jeg har ikke akkurat noe angående at vi ikke skal godta dette, men jeg tenkte det er jo tilrådt at det går ut på det leve hele livet. De har gitt ut og foreslått for regjeringen. Så det jeg ønsker er om det var mulig at vi kunne få den tilsett, at kommunen kunne bestille den, for det er mye lettere å lese det når man har det på papir. Jeg ønsker det i hvert fall. Ja, det tenker jeg at du sender en mail til Arthur, så kan han bestille det til deg i utgangspunktet. Så, og hvis det er noen andre som, altså, ellers så ligger han jo også elektronisk for så vidt, men det er enda lettere å lese den på papir. Så de som ønsker det, henvender seg bare til Arthur, så kan han ta den jobben. Da fikk jeg Sølvi inn her, og så fikk jeg Else Marie, så da tar vi Else Marie først. Unnskyld, jeg hadde glemt å ta ned hånden. Det går fint. Dette her er ukjent for oss, de fleste av oss, selv om vi har holdt på en stund. Sølvi, vær så god. Nei, jeg ser jo frem til å virkelig begynne å jobbe med planprogrammet. Men det er klart, men jeg må bare lufte ut litt frustrasjon. Og det er knytt til veivesenet. Jeg ble altså så frustrert over deres kommentarer og hva veivesenet egentlig legger seg oppi.
Jeg måtte bare få det ut. Takk. Ståle? Ja? Vi har med oss han, Hans Christian Olmen også, hvis det ønsker å... Ja, ok. Ja. Ja, da går vi tilbake til saken altså, og jeg kan til dels dele Sølvi Knudsen sin frustrasjon av og til når det gjelder det, men de har, har en jobb å gjøre, så får vi lese med den øynene vi måtte ønske. Er det andre som ønsker ord i saken, så melder vi oss på nå. Det jeg vil si før, Eger, er jo det at det er jo ikke gjort endringer i det planprogrammet, så vi hadde en god diskusjon om før vi la det ut. Slik at de tingene vi gjorde da er jo, har bestemt oss for, er jo det som da blir med videre. Og det er godt utgredd i saksgreiningen, hvorfor har ikke gjort endringer. Det gir, er jo et program som gir oss et veldig romt arbeidsrom, som vi gleder oss til å ta fatt i. Noen henvendelser har vært på om vi ikke skal bestemme hvor ting skal ligge. Skal ta hånd om, det er jo hva vi skal levere som kommune. Og det er en vesentlig forskjell at vi som politikere også kommunisere ut, slik at det er jo en annen debatt hvor tjenestene skal leveres fysisk, i hvert fall når det gjelder sykehjem og omsorgsboliger og den type ting. Er det noen som ønsker ord i saken? Det er ikke sett. Da kan vi gå til avstemning. Skal jeg lese vedtaket en gang til? Det ristes i benken fordi jeg ser i hvert fall i alle tilfeller, så får vi hensyn til de også, og da starter vi på samme måte, så Arthur er klar. Ja. Henrik Weber. Ja. Roy Bø. Ja. Else Marie Skartvedt Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knudsen. Ja. Kirsti Floen. Ja. Mairen Vergeland. Ja. Og Ståle Hauge. Då undertegner stemmer också, ja. Då är sak 074 färdig och vi går vidare till sak nummer 07520, som är bosättning av flyktingar. Detta var ju en sak som vi fick ifrån Almar kommunestyret om at det blir sett på muligheten for å bosette 50 personer i Alver, primært barnefamilier og sårbare barn i vår kommune. Og dette her ble da oversendt til oss i helse- og omsorgsutvalget. Administrasjonen har greid ut noe rundt antall som har kommet til oss i år, og det er jo da innenfor det tallet vi hadde et oppmodningstall på 26, og det kom totalt 7 personer i oppmodningstallet. I tillegg så har vi bosatt 5 i familiesammeinte så langt. Der er lagt et forslag i portalen. Hvis den går til siste kapittel i saksframlegget, så står det at dersom Alver kommune skulle få et særskilt oppmoding om å bosette flyktninger fra Moria-leiren, vil rådmann komme tilbake til utvalg med en mer detaljert utgreiing. Det tenker noen er litt passivt, så derfor er det lagt inn et forslag i portalen om hva HO skal uttale seg om. Men det tar vi i diskusjon, men det ligger der sånn at det går i hvert fall an til å lese på det. Da har jeg Mai Irén Wergeland. Vær så god. Ja, jeg støtter dette forslaget selvsagt, og så lurer jeg litt på, dette er jo, den interpellasjonen, den kom jo lenge før leiren brant, og lenge før dette store oppropet, da 50 er ikke nok, og så videre. Og da gjør at jeg lurer litt på om Leni eller noen fra administrasjonen kan si noe om, er det noen plass dette, jeg holder på å si, har vært meldt tilbake, til noen, altså nå sier vi at vi kan gjerne ta imot og så videre. Men forstår dere hva jeg mener? Er det noen plass vi gir beskjed at vi ville gjerne hatt noen derifra? Sånn at dersom det er mange kommuner som sier det samme, så ville en hatt et, på en måte et, ja, det er ikke så skal det for en intensjon å legge på bordet da, i forhold til å øve litt press på at vi tar imot flere flyktninger. Jeg vet ikke om denne her... vedtaket om det
om det vart jo oss holdt på å si, eller om vi melder noe videre. Jeg vet ikke om de forstår hva jeg mener, men det er i alle fall et spørsmål, kanskje først og fremst til Leni da i administrasjon, eller til dere andre, om de vet noe. Vær så god, Leni. Ja. I interpellasjon og oppdraget som gikk til utvalget her, så oppfattet ikke vi at det var at vi skulle gi tilbakemelding, at det lå i oppdraget. Men da kan vi jo selvsagt gjøre om det ber om det. Jeg vet ikke om Arne Gunnar Haga, avdelingsleder på NAV, vil si noe mer om det. Nei, det er vanlig, altså når vi fatter vedtak som gjelder mottak av flyktninger, så sender vi det til videre til IMDi, altså til de som tildeler flyktninger. Så jeg tenker at det gjør vi med dette også. Altså, jeg tenker vi kan gjøre det med det vedtaket, at Alver kommune ønsker spesielt. Det er et spørsmål fra lederen. Bør vi her sette inn i det forslaget til vedtak som ligger der, at helse- og omsorgsutvalget ber administrasjon sende dette over til riktig mynde? Da har vi bedt dere om den jobben, og da ender det hos de som skal ha den. Da har jeg Henrik først, og så har jeg Sølvi etterpå. Vær så god, Henrik. Ja, takk. Ja, jeg mener også at det hadde vært viktig med en oversikt for oss hvor mye kapasitet vi egentlig har. Altså ikke bare om vi har et ledig rom, men hele tjenesten som står bak der. Hvor mye kapasitet vi har til å ta imot flyktninger. Og om vi klarer å følge det opp riktig. Altså jeg regner med at nå har vi 7, og det var planlagt 26, og det må jo være noe luft. Men det hadde likevel vært greit for oss med en oversikt, tenker jeg. Ja. Neste på talerlisten var, skal vi se her, det er Mairen med replikk. Dere får ha litt overbærenhet med at jeg må leite i Teamsen min, men da har du i hvert fall pådratt deg en replikk fra Mairene Wergeland, og så har jeg Sølvi Knudsen som neste. Og så ser jeg en hånd til her. Vær så god, Mairene. Ja, takk. Jeg vil bare støtte Weber i dag, og fordi jeg tenker at en ting er jo å si ut i luftet at det er mange som gjerne ville bosatt flere, men at når vi sier det som positivt, så mener jeg at det er positivt hvis IMDi kan oppfatte dette, sånn at noen kan vende seg til IMDi og spørre hvor mange kommuner har sagt at de hadde ville og så videre, sånn at det ikke bare forblir jo de enkelte kommunene. Så jeg støtter det forslaget der. Det er mottatt. Da har vi Sølvi Knudsen. Etterpå så har jeg Kjersti Geitle-Floen. Ja, jeg støtter da at for det første det som ligger i portalen og at dette var sendt videre, så må vi i hvert fall sitte før at det høres ut som vi faktisk har muligheten til å ta imot, for da må vi jo ha innenfor i hvert fall den rammen som vi ikke har fylt opp hittil. Så jeg synes det er i hvert fall viktig at vi har en veldig positiv innstilling. Takk. Da har jeg Kjersti Geitle-Floen. Nei, det var Mairen. Du var ferdig med replikken, Mairen. Jeg må fjerne deg, tror jeg. Så Geitle-Floen, vær så god. Ja, dette er jo noe jeg støtter fullt ut, og jeg synes det er veldig viktig at vi viser at vi virkelig vil dette. For det er jo ikke hjelp å lage et papir, og så sender vi det ikke videre. Så jeg er veldig positiv og håper at det blir alvor av å få noen flyktninger til Norge. Takk. Det var siste inntegning som jeg hadde, hvis ikke Henrik har hånden opp for å si noe. Da har jeg et spørsmål til Mairen. Er det IMDi vi skal sende dette her over til? Ja, altså IMDi, som hun sier, hun Arne Gunn Haga, for det er de som sørger for bosetting av flyktninger. Da kan jo det andre, kanskje hun også sier om det,
henter til meg for å vite om positive vedtak. Ann Gunnar, har du et svar på det? Ja, jeg tror, altså, IMDi har jo ansvar for å bosette de som faktisk altså får opphold. Da, sant? Altså, hvis vi ønsker på en måte å utvide den nasjonale kvoten for hvor mange vi skal ta imot, så er nok det på en måte øve IMDi sitt nivå. Men det er klart at jeg kan ikke si akkurat her på stående fot altså hvor det sendes, men det skal IMDi er litt mer på denne settingsteknisk, men det skal vi finne ut av, sånn at det blir kommet i de rette kanaler, helt klart. Jeg tror det er, jeg har hørt at det er 128 kommuner som har et lignende vedtak, så dette da. Ja, da har jeg ingen flere på talerlisten, og der kom Leni sin hånd opp. Jeg ser litt på chat og litt på hender her, så dere må ha meg unnskyldt hvis jeg ikke klarer å følge med på alle, men vær så god, Leni. Jeg, altså utvalgsleder, er ikke det sånn at vi må ta det til kommunestyret da, hvis vi skal vedta å bosette flere? At vi må opp igjen til kommunestyret etter denne utredningen? Ja, jeg foreslår jo at et følgende vedtak, at hvis jeg kan lese det før Mairen kommer på, så foreslår jeg at helse- og omsorgsutvalget er positivt til at Alver kommune skal bosette flyktninger fra Moria-leiren. Får Alver kommune en særskilt oppmoding om å bosette flyktninger fra Moria-leiren, ber helse- og omsorg om at rådmann kommer tilbake til utvalget med en mer detaljert utgreiing. Helse- og omsorgsutvalget ber administrasjonen sende vedtaket over til rett mynde. Da sier vi ikke noe om antall eller noen ting, og vi følger egentlig rådmannen sitt fremlagte vedtak om at han kommer tilbake med en sak hvis det skulle skje, og hvis den anmodningen kommer, så vil jo det bli en egen sak som rådmannen må fremme på nytt. Så vi sier jo ikke i vedtaket her om vi skal ta 50 eller 20 eller inn forbi. Positivt. Vi kan godt sette inn svært positivt også, hvis noen ønsker det. I utgangspunktet. Det har jeg ingen utfordringer med. Jeg synes vi skal være svært positive til, og så får vi sendt den anmodningen da, og så kommer det jo opp som en ny sak hvis det skulle være nødvendig. Så jeg tenker vedtaket ikke krever at det skal i kommunestyret. Leni, kan du svare på det jeg sa nå? Jeg ser du nikker, men... Jeg sa OK. Ja, flott. Da har jeg, så er jeg Roy Bø. Vær så god, Roy. Du må løse ut mikrofonen din. Mikrofonen på, ja. Nær, der hører vi deg. Ja, vi har jo veldig mange flyktninger allerede i Norge som sitter og venter på å bli utplassert i kommunene. Jeg synes det er jo like viktig å få deg så i Moria-leiren. Så vi var jo enige om at det var syriske flyktninger vi var på jakt etter. Og da finner jo ikke 50 stykker hvis vi... Moria lærer til å plassere eller sende til Norge, så jeg synes det er jo litt løye da at vi lukker øynene til de allerede som er i Norge og venter på å bli utplassert. Ja, jeg kan ikke svare på hva prosesser som foregår i Oslo når det gjelder utplassering, men vi har jo i hvert fall igjen på vårt antall som vi har sagt vi kan ha fått forespørsel om å bosette seg. Jeg vet ikke om Arngunn kan svare på det. Jeg kan si litt om det. Det er ikke så mange som sitter og venter nå på å bli utplassert i kommunene. Sånn, det er ikke samme problemstilling det som har vært tidligere år. Problemet nå er egentlig å få fylle kvoten. Altså hvis den så, altså at de kommer, det stopper opp ganske mye med korona. Sånn at tallet for inneværende år er justert fra IMDi sier ned til 17 for vår kommune. Vi ser det akkurat kommet et nytt oppmodingstall for neste år for Alver kommune på 25. Vi kan jo ta inn en setning om Moria altså i den saken og den vi lagt fram for kommunestyret. Det høres ut til å være et godt forslag å si noe om det når vi kommer med neste oppmodingstall. Da har jeg Sølvi Knudsen, vær så god. Ja, jeg støtter
Ståle Hauge i å få inn ordet svært. Nylig så leste jeg noen meldinger fra folk som har vært altså helsepersonell som nettopp har vært nede i denne leiren. Og det er klart at vi klager over at vi må sitte mer inne eller før. Og da føler jeg faktisk at vi må løfte blikket og tenke litt på hvordan disse menneskene, og selvfølgelig også andre. Men nå er det jo denne saken vi har knyttet til. Takk skal du ha. Jeg har skrevet inn svært å legge inn et nytt forslag nå lagt inn i portalen, hvis dere leter det opp. Så da vil jo det første forslaget forsvinne, som var lagt ut i går. Og så er det 10.11.2020 vi forholder oss til. Du har hånd opp, Roy. Tenkte du å si noe, eller? Ja, der forsvant han. Da foreslår jeg at vi bruker et lite minutt å lese på hva som står i det forslaget til vedtak. Jeg kan for så vidt lese det også, slik at det også blir tatt opp. Og da er forslaget som følgende: bosetting av flyktninger. HO er veldig positiv til at Alver kommune skal bosette flyktninger fra Moria-leiren. For Alver kommune i særskilt oppmoding om å bosette flyktninger fra Moria-leiren, ber HO om at rådmannen kommer tilbake til utvalget med en mer detaljert utgreiing. HO ber administrasjonen sende vedtaket over til rett mynde. Der ser jeg kanskje at vi skulle ha skrevet ber med rådmannen komme tilbake til utvalget med en ny sak. Det kan godt hende at det er det vi skal skrive, og ikke bare en detaljert utgreiing. For da er det jo faktisk en sak vi ber om, så det kan vi endre til det hvis det vil være mer presist på hva utvalget mener. Da, Mairen, vær så god. Ja, jeg skal kanskje ikke bruke den chatten til sånt. Det har vi vel kanskje snakket om før, så det skal jeg ikke gjøre. Altså, jeg er helt enig i både svært og at vi kommer tilbake og ser det selvsagt, og at det derfor ikke er noe tallfesting nå, men poenget var liksom det at vi sikrer oss at dette ønsket på gråsotet, at det har vært registrert en plass, og om det er videre opp forbi IMDi, om det er UDI, eller om det er videre opp, da kan kanskje administrasjonen finne ut av for oss da. Jeg skal ikke si at det har vært et veldig godt forslag, men i alle fall det som du leste opp på, Ståle, er helt i orden for meg. Jeg har ikke lagt det på talen, så jeg kan bare dekker dette der, hvis det er ønske om det. Jeg synes personlig at det du skrev der var en mye bedre og positiv måte å si vårt ønske. Så det jeg nå prøver meg på nytt igjen, så får vi jobbe litt sånn. Det er jo en ny måte å jobbe på. Da leser jeg vedtaket sånn som det er blitt etter endringene til Mairen Wergeland, og jeg har også endret litt i forhold til dette med detaljert utgreiing. Da har vært vedtaket sånn: helse og omsorg er svært positiv til at Alver kommune skal bosette flyktninger fra Moria-leiren. For Alver kommune er i særskilt oppmoding om å bosette flyktninger fra Moria-leiren, ber helse og omsorg om at rådmannen kommer tilbake til utvalget med ny sak til politisk behandling. Da vil det jo ikke bare være til oss, da vil jo den politiske behandlingen også omfatte formannskap og kommunestyret i sånn sett. Videre så vil da at utvalget ber administrasjonen sende dette positive vedtaket videre til myndigheter som kan samle en oversikt over kommuner som vil bosette flyktninger fra Moria. Jeg tenker det forslaget til Mairen gjorde bare vedtaket enda bedre og mer presist i forhold til det. Så da er det noen som ønsker ord da i saken videre. Vær så god, Kjersti Geitle Floen, før jeg sender det inn i portalen. Vær så god. Jeg hører du forandrer navnet mitt for hver gang, men det er noe rett nå. Det kommer aldri til å bli bedre, Kjersti. Det er helt klart. Jeg vet ikke, dette var et kjempegodt forslag, og jeg håper virkelig at nå viser vi
med litt tyngde om at du virkelig mener dette, at det ikke er bare noe ord på papiret. Veldig bra forslag. Da har jeg Else Marie, vær så god, og så har jeg Henrik etterpå. Takk for det. Jeg er helt enig. Det var et veldig godt forslag, så jeg støtter fullt ut. Henrik, vær så god. Ja, jeg støtter også fullt. Forslaget er veldig god. Jeg har lagt inn et endforslag hvis det er i portalen. Det er en sånn fin blanding av nynorsk og bokmål, men det kan vi kanskje ta etterpå hvis det er ingen andre som har ordet til forslaget ditt. Ja, du lagt inn et eget forslag i portalen. Ja, men ikke angående denne saken, så den er greit, den vil jeg støtte, altså det som ligger nå inn. Men jeg har sendt akkurat inn en ny forslag, ikke i denne saken, men en fin blanding av bokmål og nynorsk. Og og det er kanskje... Ja, jeg ser nå forslaget ditt, Henrik, og jeg tenker at vi kan gå tilbake av det inn i det samme vedtaket, så vi kan stemme over ditt vedtak også, for at det kan være greit at utvalget får en oversikt eller en orientering om kapasitet og tilbud når det gjelder bosetning av flyktninger. Så det tenker jeg kan være et godt vedtak å gjøre det. Vær så god, Else Marie, du har hånden oppe. Unnskyld. Nei, ikke si unnskyld. Det går helt fint. Sølvi Knudsen har nå hånden oppe, og jeg skal også beklage at jeg sa feil navn til Kirsti Geitle Floen til å begynne med her, og så skal jeg ikke minst be om unnskyldning for at øversåg Sølvi Knudsen. Det var jo ikke utvalgsleier sin intensjon i det hele tatt. Dere er viktige alle sammen i utvalget. Vær så god, Sølvi. Nei, jeg føler meg ikke oversatt. Men for det første så ble forslaget, det to er veldig godt å formulere, så det ble et veldig bra forslag. Og så håper jeg at hvis nå da ifra Henrik også skal være en del av dette, så vil jeg gjerne at det er bare det første som ble sendt videre, og det andre det er til internt bruk. Takk. Jeg tenker det sorterer Arthur og de veldig greit at vi det er et eget vedtak om det. Og det justerer seg på at det står utvalget ber administrasjon dette positive vedtaket videre. Og så er det da et vedtak under som der vi ber om en utgreiing. Så håper jeg at det blir håndtert på den måten. Og det nikkes ifra administrasjonen, da tenker jeg det er på plass, Sølvi, hvis du er enig med meg i det. Det ser det ut som Sølvi er. Hvis ikke noen andre da ønsker ord i saken, så går vi til avstemning på det. Tar vi da først det. Jeg skal bare lage meg klar til en avstemning her, så jeg ikke glemmer noen. At vi da først går til avstemning for, og nå må dere være grei hvis dere vil si noe til avstemning, for nå ligger dokumentet mitt over Teamsen min, for jeg har ikke så mange skjermer på kontoret mitt nå. Så hvis det er noe her som ikke er riktig, så holder det ikke å holde opp en hånd i denne settingen. Da må dere bryte inn. Da starter vi avstemningen. Da stemmer vi først over forslaget fra Ståle Hauge. Og så stemmer vi da over Henrik Weber sitt forslag etterpå i denne saken. Da leser jeg vedtaket. Bosetting av flyktninger. Helse og omsorg er veldig positive. Det skal stå svært positive til at Alver kommune skal bosette flyktninger fra Moria-leiren. Fra Alver kommune er en særskilt oppmoding om å Moria om at rådmann kommer tilbake til utvalget med ny sak til politisk behandling. Utvalget ber administrasjon dette positive vedtaket videre til myndigheter som kan samle en oversikt over kommuner som vil bosette flyktninger fra Moria. Nå ser jeg at i portalen står det veldig, jeg har skrevet svært, og så retter portalen det. Det skal jeg ordne opp i, men det skal stå svært positivt og ikke veldig.
Da starter vi avstemning. Henrik Weber. Ja. Roy Bø. Ja. Else Marie Skartvedt Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knudsen. Ja. Kirsti Floen. Ja. Mai Ren Wergeland. Ja. Og undertegner Ståle Hauge stemmer ja for det. Da er det samrøystes vedtatt, og administrasjonen har fått med seg at ordet veldig skal endres til svært positiv. Ja. Da tar vi opp Henrik Weber sitt forslag til vedtak, og det gjelder også da ligger under bosetninger av flyktninger. HO ber kommunene om en ut... Jeg regner med at det skal være HO ber kommunen om en utgreiing om kapasiteten og tilbudet når det gjelder bosetning av flyktninger. Og når vi skriver kommun, så er det referert til Alver. De som stemmer før, de sier ja. De som stemmer imot, sier nei. Henrik Weber. Ja. Roy Bø. Ja. Else Marie Skartvedt Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knudsen. Ja. Kjersti Floen. Ja. Ja. Mai Irene Wergeland. Ja. Og Ståle Hauge stemmer ja til det. Da er begge disse samrøystes vedtatt. Kan jeg bare si noe? Vær så god, Mai Irene. Jeg synes jo det er en kuriositet med disse her portalene, da, for at gjør meg står det i alle fall svært, Ståle, selv om det står veldig gjør deg. Så litt sånn variasjon er det her. Ja, hos meg står det også svært. Ja, men da er vi trygge på at det kommer det riktige. Nå tar jeg og sender inn et med svært, og så ser vi hva som skjer. Send forslag. Ja, da får det stå sånn som det står. Det skal i hvert fall være svært, og det skal vi passe på i protokollen for å si det på den måten da. Så det er litt artig. Nå har det endret seg til veldig for meg igjen, så jeg har et eller annet... jeg får ikke lov å skrive det vi vil. Men det får vi ta ad notam. Yes, det er sikkert veldig svært. Ja, men da kan vi skrive veldig svært, Roy. Men tusen takk. Flott. Da er vi ferdig med sak 075 som er bosetning av flyktninger. Jeg er veldig glad for et samrøystes vedtak som er tydelig på at vi ønsker å ta imot disse folkene i Moria-leiren. Men også selvfølgelig ønsker vi at de skal fylle opp kvoten som vi har fått tilsendt. Så vi håper jo at vi kan få også det som Roy sier. Vi håper vi at vi får ut disse som sitter i mottak og får de ut i kommunene så raskt som mulig. Det er en suksesskriterie. Da er det sak 076. Søknad om salgsløyve for alkohol. Evjen Handel Knarvik AS. Er det noen som ønsker ord i den saken? Det er ikke sett. Vi har jo hatt en alkoholpolitisk plan som styrer dette her, og slik det ser ut i saksutgreiningen, så er dette inn forbi det, og at de dermed får et løyve til å servere alkohol. Slik jeg ser noen som ønsker ord i saken, så går vi til avstemning. Da må jeg bare finne liste om igjen. Da gjør vi det samme. De som sier for rådmanns framlegg til vedtak, sier ja, og de som imot sier nei. Og vi starter med Henrik Weber. Ja. Roy Bø. Ja. Else Marie Skartvedt Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knudsen. Ja. Kirsti Floen. Ja. Mai Ren Wergeland. Ja da. Og undertegnet Ståle Hauge sier også ja. Da er det også samrøystes vedtatt. Da er vi kommet fram til sak nummer 077, retningslinjer for kommunalt følge på fritidsreiser for personer med nedsett funksjonsevne. Der har jeg ikke lagt det inn i portalen et mulig forslag. Jeg ønsker å diskutere det før vi legger det inn.
Men jeg kan lese det som jeg er tenkt til å legge inn. Og da er det sånn som rådmann, men med følgende tillegg. Da får vi med følgende tillegg ett punkt. Jeg skal legge det inn, men jeg tenker jeg legger det inn hvis vi justerer litt. Første punkt som rådmann med følgende tillegg. Første punkt, punkt 8. Økonomi i retningslinjene for ferie- og fritidsreiser. Etter siste avsnitt. Brukere kan søke Alver kommune sitt feriefond om dekning av faktura for kommunale merkostnader. Støtte fra feriefondet kan gis etter de til ei hver tid gjeldende regler for fondet. Så er det et nytt punkt. Det er et nytt punkt 5 i rådmann sitt framlegg til vedtak. Der har jeg to forslag. Alternativ 1. Alver kommune oppretter ferie- og fritidsreisefond. Punktum. Alternativ 2. Altså på punkt 2. Helse og omsorg ber formannskapet arbeide med å opprette et ferie- og fritidsreisefond som brukere som går inn under målgruppe i punkt 2 i retningslinjen for kommunalt følge for ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne. Det vi snakker om her er jo det at dette gjelder jo økonomipunktet. Og det er jo i dag sånn at det i retningslinjene så er det utarbeidet i utgangspunktet slik at det er brukeren selv som må betale ekstra kostnader til lønn, diett, reise og den type ting. Så vil det ikke være alle disse brukerne som er bemidlet i forhold til det, slik at jeg ønsker at vi i helse og omsorg skal strekke en hånd ut til de, og så er det jo slik at vi i helse og omsorg har jo ikke noe budsjett, så vi må jo i så tilfelle be formannskapet arbeider med å opprette det. Det vil jo være et budsjettarbeid eventuelt. Jeg er klar over at det i en møterekke har blitt bedt om at vi sier en sum, men jeg tenker den kan vi overlate til formannskapet, for vi har jo alle våre påvirkningsmuligheter i våre politiske parti til å mene noe om det inne i formannskapet, og vi vil også få en mulighet til å mene noe om det i kommunebudsjettet som vi skal vedta senere i år. Er det noen som ønsker ordet i saken? Vær så god, Sølvi. Ja, for det første så er det jo bra at vi kom så langt at det gir mulighet for folk til å reise utenfor kommunen med nødvendig hjelp. Nå har jeg hørt hva lederen har av tanker og eventuelle forslag utover det som rådmannen kommer. Og det som jeg tror er veldig nødvendig, det er for det første så håper jeg at det er mulig å opprette et fond. Jeg har nær sagt stort eller lite. Vi er jo i en vanskelig økonomisk situasjon. Og et sånt fond kan jo reguleres og senere, tenker jeg, med forhåpentligvis litt lysere økonomiske utsikter. Det som jeg er veldig opptatt av, det er at vi ikke oppretter et fond til generell søkning om å reise på tur, men at det er knytt til de ekstra omkostningene så rådmannen sier at den må ta selv. Altså i utgangspunktet så betaler den som reiser på tur på en måte dubbelt opp, sant? For selve turen og opphold. Sånn at jeg håper at vi knytter det til den ekstra lønnsutgiften som måtte komme for den enkelte med en sånn med en reise, stor eller liten. Takk skal du ha, Sølvi. Da har jeg Mai Irén. Vær så god. Ja, jeg har noen spørsmål, og det ene er, og det er mulig at det står utgreier uten at jeg har helt festet meg med det, men dette med et fond, om du leier, eller som leieren kunne sagt litt om hvordan en ser for seg da eventuelt. Og det andre er at jeg tenker jo at såpass, jeg vet ikke om jeg skal bruke ordet ufordelaktige, eller hva jeg skal si,
som disse, som det forslaget til retningslinje her nå er, så er det min mening at det haster ikke med å vedta disse, fordi at en etter mitt skjønn ikke vil kunne nytte seg av dem, altså hvis en skal ha disse kostnadene. Så har jeg, for det tredje, merket meg en ting. Jeg stusser veldig på den referansegruppen som var satt ned, for det, og jeg ser jo også at NFU har bemerket da at den primært var bestående av tilsatte og så videre. Og at NFU var med, men at det var alt overveiende grad, så var det administrativt tilsatte som var den referansegruppen. Så merker meg da de sier på side, hva side, altså andre sider i det høringsinnspillet deres da. Altså de sier at de er veldig kritiske til at, sant, at den reisende skal dekke alle ekstrakostnader og vikarutgifter. Og sier at dette ikke er praksis i noen offentlige tjenester. Og så sier de da på strekpunkt 2 der at det å dekke vikarutgifter viser hvordan vi praktiserer dette, da, for en skal ha vedtak om tjenester etter helse- og sosialtjenestelov, og da er det jo den ene som er med. Altså en skal ikke måtte dekke vikar for at noen andre er hjemme med noen andre på dette vis. Så ja, jeg hadde noen spørsmål til dette, altså, og til hvor, om vi skulle ha bedt om en ny utgreiing av hvordan et fond kunne sett ut, og hvordan dette ville slått ut for brukerne. Det er jo det som er interessant, at en må kunne ha økonomisk mulighet til å gjøre seg bruk av ferie og fritidsreise. Takk. Ja, nå vet jeg ikke om det var noen spørsmål til utvalgsleieren, sånn som jeg oppfatter det, men det var også gjerne noen til Leni. Så jeg vet ikke, Leni, om du kan oppfatte noen spørsmål i Mairen sitt innlegg her. Jo, jeg ber Helge Kvam om å svare på det fra administrasjonen. Vær så god, Helge. Hei, hører dere meg? Vi hører og ser deg, Helge. Vær så god. Når det gjelder det første, dette med fond, så er det jo sånn at dette arbeidet frem til nå har jo ikke vurdert eventuelle vilkår for hvis det ender opp med at kommunestyret oppretter et fond. Det står jo til slutt i saksutgreiingen at da må en komme tilbake igjen til de vilkårene hvis ikke kommunestyrevedtaket er så presist at det ikke, altså at de legger selv vilkårene inn. Da må vi jo bare innrette oss etter de vilkårene og legge de selvfølgelig inn i retningslinjene på punkt 8 på økonomi. Det som har vært utfordringene våre, som vi håper har kommet fram, kanskje spesielt i den tilrådingsrapporten som var oppe i forrige utvalgsmøte når vi avklarte rammene, det er jo at sågar, jeg vil nesten påstå at det er like mange variasjoner i økonomisk beregning som det er individ som kan søke. Så at du er helt avhengig av den enkelte sitt hjelpebehov, hvor mange personer en må ha med, reisemål og oppholdsperiode. Og det er veldig ulikt. Vi har prøvd i tilrådingen å gi noen eksempler. Noen av de var veldig kostnadskrevende, og noen var litt mindre kostnadskrevende. Men du kan få veldig mange ulike varianter, alt etter det enkelte sitt ønske om å reise. Så det vi blant annet vet er jo at noen av de store kommunene, deriblant Bergen, de har jo en ordning der de har en fast tilskuddssum per ledsager som den enkelte må ha med seg. Opp til 5 ledsagere totalt. Og det er en mulig variant. En annen variant er jo hvis du skal ende opp med at du skal økonomi- eller inntektsberegne den enkelte, så genererer det nok veldig mye mer saksbehandling og administrasjonsressurs enn det jeg tror rådmannen har lagt til grunn når han har sagt at han skal ta administrasjon- og saksbehandlingsressursen. Da ender vi opp med en sånn tilsvarende vederlagsberegning som vi har for institusjon, eventuelt sosialhjelpsberegning, og da blir det mye mer administrasjon. Hvis du skal individuelt vurdere inntekts- og formuessituasjon til den enkelte. Så her er det noen ytterpunkter som da må vurderes opp av bruken av dette fondet. Så var det et spørsmål til, men det må du nesten gjenta sånn at jeg kommer inn på sporet der. Jeg
Jeg er ikke helt sikker på om jeg greier å gjenta det selv, men det var noe dette utgreiningen av det fondet. Jeg vet ikke om noen av kommunene har hatt sånne fond før, og liksom intuitivt vet hvordan det virker. Men det var noe det, og hvor godt utgreier det er hvis vi skal gå inn i et vedtak om det. Jeg tror nok at hvis det blir opprettet et fond med en årlig ramme, når vi vet den årlige summen, så vil det også være litt enklere for oss å vurdere i forhold til hvordan vi fra administrasjons side vil tilrå at den bruker det fondet. Vi vet jo fra tilråingene fra prosjektgruppen at med denne målgruppen vi har, så tror jeg vi hadde noen tall der på at det var opp til 1500 personer som kunne være aktuelle per i dag, selv om flere av dem ikke er aktuelle på grunn av langtidsopphold og sånt. Men selv hvis du bare tenker at 10% av den målgruppen reiser på tur, og du har for eksempel et fond på 500 000, og du skal dele det likt fordelt, så er det 3300 kroner per hoved på 10% av målgruppen. Sånn at det er helt avhengig av hva sum vi får opp i det fondet, som kan da styre hvordan vilkårene skal være, etter min mening, hvis ikke Leni har noen andre innspill. Jeg så ikke Leni komme nå da, men jeg har sett Roy. Vær så god, Roy, og så er jeg Sølvi Knudsen etterpå. Skal vi se. Jeg er jo veldig opptatt av, før vi kan bevilge og bestemme noe, så må jo vi ha et fond. Og sånn som det ser ut dette året her, så har vi vel ikke penger til å sitte i noe fond. Så det som er viktig nå til neste år, for eksempel, det er at vi får dette her opp på budsjettet. Og da vet vi også hvor mye penger vi har tilrådelig. I år blir det vel ikke mange kroner vi kan bevilge til et sånt fond jeg er redd for. Så det som jeg alltid sier når vi holder på med budsjettet, det går utover de svakeste i samfunnet, og det går utover ungene våre. Takk skal du ha. Sølvi, vær så god. Ja. Nei, altså, jeg synes jo at dette her er veldig problematisk, for da at på den ene siden så virker det helt urimelig for de som trenger mest bistand med at de må betale hver, ikke hver smutt og smule, men da så blir det en merkostnad. Hvis da at en trenger mer hjelp eller en har hjemme, eller vikarutgifter for de som må da trå til. Og på den andre siden så har altså nå de som disse retningslinjene skal gjelde for, de har altså levd med, jeg må faktisk kalle det som et portforbud, nå i flere år, da de ikke har kunnet reise ut av kommunen. Sånn at da å utsette denne saken, det betyr at ingen kan reise heller neste år. Så jeg skulle jo ønske at vi gjorde et vedtak fra dette fagutvalget at en ber om at en ser på å opprette et fond til bruk av den ekstra kostnaden som går på lønn eller vikarutgifter. Så skal jo dette her evalueres, står det i fremlegget til vedtak. Og da vil en jo se noe. Altså når det som Helge Kvam sier i forhold til antall personer, så har vel gjerne aldri noensinne så mange reist på tur den gangen en hadde mye enklere måter å ordne seg på. Og for det andre så er såpass prosedyre bakom hver eneste tur og planlegging at jeg tenker at det kanskje har vært et veldig begrenset antall, i hvert fall det første året, til dess en egentlig får mer erfaring hvordan en skal jobbe videre, og fra de som er satt til i disse vedtektene, eller forslag til disse retningslinjene, og administrere denne
ja, fritidskort eller lang reise. Takk skal du ha. Du har Roy hånden oppe. Nei, det er tok han hånden. Vær så god, Roy. Jeg hadde glemt å ta to ned. Men det går bra. Sølvi, du har hånden oppe enda. Er du fortsatt, vil du si mer, eller der var Sølvi også ferdig. Hvis vi går i dokumentet som er retningslinjer da, som skal vedtas i kommunestyret, og til punkt 80 i det som dreier seg om økonomi, så sier siste avsnitt faktura for kommunal merkostnad, parentes, lønn, komma, diett og døgntillegg, parentes slutt, vært sendt etter gjennomført tur. Bruker må betale kostnad relatert til reise, skråstrekk opphold for kommunal tilsett. Der er det jeg prøver meg i det forslaget til vedtak, og si at etter det avsnittet så skal det stå følgende. Bruker kommune sitt feriefond om dekning av faktura for kommunale merkostnader. Og da henviser den faktura for kommunale merkostnader til overliggende kapittel. Støtte fra feriefondet kan gis etter de til enhver tid gjeldende regler for fondet. Jeg skal skrive fritid og feriefond der, sånn at vi er tydelige på det. Så var det disse to andre punktene, og der ser jeg nå at kanskje nytt punkt 5 i rådmannens framlegg til vedtak, Alva kommune oppretter ferie- og fritidsreisefond, punktum. Og så skal vi henge på da en vedtekstekst, ikke som et eget punkt, men vi henger på der den teksten er glass opp i sted, at HO ber formannskapet arbeide med å opprette et ferie- og fritidsreisefond som brukere som går inn under målgruppa i punkt 2 i retningslinjene for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne. Da har vi plassert gruppen som skal bruke det. Så har jeg hengt på, det må utarbeides reglement for ferie- og fritidsreisefond som må legges fram for politisk behandling. Da kan jeg mener vi må bruke så sterke ord at vi ber formannskapet arbeide med å opprette et fond. Ikke bare se på å opprette, men faktisk arbeide med å opprette et fond. Da har vi sendt et ganske sterkt signal til formannskapet om at vi ønsker det, og legger vi også inn som nytt punkt 5 i rådmannen at Alva kommune oppretter ferie- og fritidsreisefond, så er vi enda tydeligere i vårt vedtak i utgangspunktet. Dette her skal jo til bare innstilling til kommunestyret, slik at det vil jo være mulig for at det blir endret fram til politisk vedtak i kommunestyret. Da ser jeg Sølvi, vær så god. Ja, jeg tror at det er det beste vi kan gjøre i dag, så jeg håper at vi får et enstemmig vedtak på det forslaget. Ja, er det andre som ønsker ordet, så kan jeg legge det ut i portalen jeg nå, hvis ordlyden høres noe fornuftig ut, og så kan vi jo pusse på det i utgangspunktet. Eller kommer med selvfølgelig andre vedtak. Jeg støtter meg helt og slutter meg helt til RMNF sitt sak, så sier jeg at med tilsvarende prosjekt så bør brukerorganisasjonene involveres mer i prosjektarbeidet. Sånn at det ligger jo i det, men det tenker jeg har ikke noe i vedtaket vårt å gjøre i utgangspunktet. Yes, Sølvi, du har hånden oppe. Vil du si noe? Der forsvant hånden til Sølvi. Jeg legger da dette her inn i portalen nå, slik at dere kan lese det. Da ligger det i portalen. Vær så god. Det er jo både rådmannen sitt forslag til vedtak, som ligger der med disse 5 punktene, men i tillegg vil jo da det komme et punkt 5 og en tekst, da der vi ber formannskapet arbeide med dette.
Kan disse to forslagene administreres i lag, Arthur? Ja, det tror jeg. Det skulle gå bra. Ja. Er det noen som ønsker ordet? Jeg ser at du vifter med hånden i bildet ditt, Majoren. Det var en koselig måte å gjøre det på. Vær så god. Er det mange måter å løfte hånden på? Kan du, altså nå datte jeg litt av hvor dette skal ikke inn i tillegg til administrasjonsforslag. Om du kan gjøre greien for dette. Ja, altså det som vi setter inn her er jo som rådmann med følgende tillegg, sant? Så er det punkt 8, og så kommer bruker kan søke Alver sitt ferie- og fritidsfond, sånn og sånn. Så kommer det et nytt punkt 5 i rådmann sitt framlegg til vedtak, under de fire han har. Det første punktet, det er jo punkt 8 i retningslinjene. Mens punkt 2 i vårt vedtak er nytt punkt 5 i rådmann sitt framlegg til vedtak. At det skal opprettes et feriefond, og så ber vi da formannskapet arbeide med det. For punkt 1 gjelder retningslinjene. Punkt 2, det er da et tillegg til de fire som rådmann har i sitt forslag. Vær så god, Kirsti Geitle Floen. Vær så god. Det heter Geitle. Der kom det. Nei, jeg synes dette er veldig tydelig, og nå er vi veldig bestemt på at vi vil ha et fond. Det er ikke bare ønske om et fond i formannskapet. Og så regner jeg med at det er de som må komme med innstilling på hvor mye vi eventuelt kan sitte av. Så jeg håper virkelig at vi går inn for dette alle sammen, sånn at vi gir et signal om at vi har lyst til at de som trenger bistand kan få reise på en ferietur av og til. Takk, Kirsti Geitle Floen. Det kommer aldri til å håndtere det navnet, så jeg er veldig glad for at du har overbærenhet med meg når jeg sier navn feil. Jeg skal prøve å skjerpe meg til det beste. Men er det andre som ønsker ord i saken? Det er ikke sett. Kan vi stemme over disse to forslagene til vedtak samlet? Er det noen som har noe til dagsorden da? Det er ikke sett. Da foreslår jeg at vi stemmer over forslagene sammen. Og så skal jeg da lese opp forslagene slik at det også kommer med. Da er det rådmanns administrasjon sitt framlegg til forslag. Alver kommunestyre godkjenner en prøveordning med retningslinjer for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsett funksjonsevne for perioden 2021 til 2022. Prøveordningen har følgende forutsetnad. 1. En legg til grunne retningslinjer punkt 1-9, jamfør vedlegget. 2. Alver kommune skal ikke ha merkostnad til drift ved etablering av ordninger. Kommunale merkostnad i prøveperioden skal dekkes av brukere jamfør selvkortsprinsippet. 3. Alver kommune dekker kostnad med administrering og sakshandsamling av ordninger. Punkt 4. Det vil utformet evalueringsrapport innen desember 2022. Her ser jeg straks at vi må faktisk endre litt på vårt innlegg. Jeg skal ta det til slutt. H sin innstilling til kommunestyret er som følger. H innstilling til kommunestyret som rådmann med følgende tillegg. Punkt 8. Økonomi, retningslinjer for ferie- og fritidsreiser etter siste avsnitt. Bruker kan søke kommune sitt ferie- og fritidsreisefond om dekning av faktura for kommunale merkostnad. Støtte fra ferie- og fritidsfondet, ferie- og fritidsreisefondet kan gis etter ei til enhver tid gjeldende regler for fondet. 2. Nytt punkt 5 i rådmann sitt framlegg til vedtak. Alver kommune oppretter ferie- og fritidsreisefond. Så kommer da den tilførselen. Helse og omsorg ber formannskapet arbeide med å opprette et ferie- og fritidsreisefond som brukere som går inn under mål 2 i retningslinjer for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsett funksjonsevne. Det må utarbeides reglement for ferie- og fritidsreisefond som må legges fram for politisk behandling. Spørsmål, Ståle? Ja, vær så god. Jeg undrer på om det skulle vi ha sagt noe om et tidsperspektiv her for hvor tid fondet skal være tilgjengelig fra. Den ikke arbeider med det i lang tid.
Det kan vi gjøre. Jeg ser også en utfordring at vi må faktisk ta vekk noen av de punktene i rådmannen sitt. I utgangspunktet. Så jeg skal visst... Hvis vi kan ta... Nå ser jeg noen som hadde ønske om ordet utover meg igjen. Men jeg tenker jeg må få en 10 minutter til å jobbe med det for å få det på plass før vi går der. Så det er alltid viktig å lese opp dette. For jeg ser det er noe som kolliderer her, så vi må ta hånd om i utvalget. Hvis ikke kan det brukes, de tolkes på forskjellige måter. Vær så god, Sølvi. Men Ståle, jeg tenker jo at når du først nå jobber med det, så er det jo viktig at det kommer fram at det er i den perioden ifra disse her, dette har vært vedtatt, altså og i den prøveperioden. Det var i forhold til det som Irene spurte om. Ja, for det står etter mitt syn i den første setningen i rådmannen sitt framlegg til vedtak. Der står det Alva kommunestyre godkjenner en prøveordning med retningslinjer for kommunalt som ble for, altså følgende, og for perioden 2021-2022. Og det tenker jeg er en ganske sterk føring til formannskapet om at dette ønsker vi inn i budsjettet for 2021 i utgangspunktet. Men så ser jeg at vi må skrive en legg til grunn retningslinjer punkt 1-9, jamfør vedlegg og foreslåtte endringer, må det stå på det punktet. Og så må vi ta vekk punkt 2. For hvis vi får et feriefond, så får kommunen mer kostnader i forhold til det. Så vi må ta vekk punkt 2 i det. Så jeg, hvis vi tar 10 minutter pause i møte, så skal jeg prøve å lage ett fellesforslag fra oss, som tar inn disse punktene vi nå snakker om i utgangspunktet. Så da blir det ikke som rådmann, men da blir det vårt eget tillegg, og så tar vi inn rådmann sine punkt som vi ønsker å være med. Jeg vet ikke om det kan være en grei arbeidsform, og så får vi oss 10 minutter pause, så kan heller utvalgslederen jobbe i de 10 minutterne. Det går sikkert bra. Det tar tommelen opp. Da kan folk ta 10 minutter og ta en appelsin eller et eller annet sånt, og så får vi blodsukker opp igjen her, at ikke vi går en smell på helse og omsorg. Vi må ha litt næring. Da tar vi 10 minutter, og så sier vi at vi møtes 10:30 cirka. Da. Er det noen som kan bekrefte om de har fått det? Ja, det er godt inn. Henrik bekrefter. Else Marie? Ja, jeg har fått det. Det var bare en liten ting jeg så det på den der lange setningen. Foran de supporterer, men jeg så helt enkelt der formen skal arbeide med offentlig fritidsreisefond i budsjettarbeidet for 2021. Det er brukere at det ikke blir som brukere. Jeg har skiftet ut som der brukere. Ja. Ja. Veldig bra. Det skal jeg fikse opp i og legge ut på nytt. Da kan vi ha en punkt om også der, da. Ja, det kan vi. Det blir bra, vet du. Det kommer ut til meg til slett, da, så ringer jeg for deg, så. Da bør det komme til alle. Da prøver vi å sende det en gang til. Jeg har funnet deg nå, Ståle. Ja, men da sender vi det med den lille endringen. Den er jo ikke så stor. Vi endrer det bare med der, og så setter vi inn et punktum. Da foreslår jeg, hvis ikke noen har kommentarer eller vil ha andre endringer her, så foreslår jeg at vi setter dette her vedtaket opp mot rådmannen sitt, for det ble så store endringer på rådmannen sitt at vi kan ikke ha det som rådmannen sin innstilling med tillegg. Og da foreslår jeg at vi stemmer på følgende måte, at de som sier ja til det nye framlegget, altså framlegget fra oss, de sier ja i avstemningen. De som stemmer for rådmannen sitt sier nei, og så sorterer Arthur ut det. Går det greit, Arthur? Det går helt fint. Kan jeg spørre en ting til? Kan du lese forslaget en gang til? Det skal vi gjøre. Ja. Da er forslaget som vi stemmer over mot rådmannen sitt følgende. Helse og omsorg, innstilling til kommunestyret. Alva kommunestyret godkjenner en prøveordning med retningslinjer for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsatt funksjonsevne for perioden 2021-2022.
Prøveordningen har følgende forutsetning. En legg til grunnleggende retningslinje punkt 1.9 framfor jamfør vedlegg med følgende endring i punkt 8. Etter siste avsnitt i punkt 8, brukere kan søke kommunen sitt ferie- og fritidsreisefond om dekning av faktura for kommunale merkostnader. Støtte fra ferie- og fritidsreisefondet kan gis etter de til enhver tid gjeldende regler for fondet. 2. Alva kommune dekker kostnader med administrering og sakshandsaming av ordninga. 3. Det blir utformet evalueringsrapport innan 2. desember 2020. 4. Alva kommune oppretter ferie- og fritidsreisefond. 5. Det må utarbeides reglement for ferie- og fritidsreisefond som må legges fram for politisk behandling. Helse og omsorg ber formannskapet arbeide med å opprette et ferie- og fritidsreisefond i budsjettarbeidet for 2021. Det er brukere som går inn under målgruppa i punkt 2 i retningslinjen for kommunal følge på ferie- og fritidsreiser for personer med nedsett funksjonsevne, kan søke om å få dekket faktura for kommunale merkostnader jamfør punkt 8 i retningslinjen. Jeg ser at nå roter med noe sånn her semikolon og kolon foran brukere, men det ordner vi vel administrativt, Arthur. Ja. Vær så god, da har jeg Else Marie først, og så har jeg Mai-Irene etterpå. Ja, jeg ser at der kom inn, sant, i det siste. Ja. Ja, hvis vi stryker, tar punkter midt i 2021, stryker der, og så står brukere som går inn under målgruppa. Kan søke, sant? Jeg trenger ikke ha et der, det ble litt bakvendt der. Si det en gang til. Ja, altså, HOB-er formannskap arbeider med å opprette et feriefritidsfond i budsjettarbeid for 2021, punkter. Brukere som går inn under målgruppa, ja. Ja, det kan jeg endre. Mairen, vær så god. Ja, jeg synes at vi gjør veldig vetige endringer nå. Men til punkt 1 der, det kan hende det noe som ikke kommer fram igjen i denne portalen min. Men der må vi legge til grunnleggende retningslinjer. Altså, der må vi forandre noe. Vi kan ja. Forstå. Ja, sant, den tok jeg rett ifra rådmannen. Ja. Hva må vi skrive da? Ja, altså, du kan selvfølgelig si en legg til grunnlegger, altså, men altså kan vi si grunn, altså, hva heter den retningslinjen? Heter den grunnleggende retningslinje? Den heter retningslinje for kommunalt følge på ferie- og fritidsreiser, hvis jeg ikke husker helt feil uten å slått den opp igjen. Ja, hvis vi da bare sier en legg til grunn retningslinjene på for sånn og sånn, punkt 1-9. Altså, det er sikkert kommet inn grunnleggende der, som en sånn autokorrektur eller et eller annet, vil jeg tro. Nå skal vi se her. Da skal jeg gå og finne. Skal jeg gi meg et lite minutt.
Synes dere er umotelig tålmodige med meg? Då skal jeg være kommet til portalen igjen, hvis den går inn igjen der, som da forslag nummer 4. Eller det blir egentlig nummer 5 da, når du tar med administrasjonen sitt forslag også. Vær så god, Mairen, du har hånden oppe. Da må jeg ta ned, men det ser bra ut dette. Kan vi da stemme over det? Dette var jo bare noen, skriftlige formuleringer som ble endret. Så, forslaget har det samme innholdet. Da foreslår jeg at vi stemmer over det. Og da gjør vi det på den måten vi sa, at de som stemmer for forslaget fra komiteen, de sier ja, og de som stemmer for rådmannen sitt forslag stemmer nei. Og da starter vi med Henrik Weber. Vær så god. Ja, til vårt forslag. Røybø. Ja. Else Marie Skartveit Dale. Ja. Tore Helland. Ja. Sølvi Knudsen. Ja. Kirsti Gjetle Floen. Ja, veldig bra. Mairen Vergeland. Ja da. Og Ståle Hauge undertegnet stemmer også. Ja. Da tenker jeg at vi har fått et veldig godt forslag vedtatt i helse og omsorg når det gjelder ferie og fritidsreise for våre brukere. Vi er veldig tydelige her at vi ønsker at dette skal inn på årets budsjett, og jeg oppmoder alle politikerne i helse- og omsorgsutvalget da, til å jobbe mot sine parti for å få dette inn. Så får vi se hvor stor summen blir, og så får vi se hva retningslinjene blir, men jeg tror at dette vil kunne føre til at noen, som Sølvi da Knudsen sa, nærmest har suttet i portforbud, og får anledning til å nyte ferie utenom Alver kommune, eller i Alver kommune hvis den ønsker å flytte seg kortsiktig eller ikke så langt. Så det har vært veldig godt arbeid i utvalget. Da er vi ferdig med sak 077, og da er det 078, og da er det meldinger og orienteringer til utvalg for helse og omsorg. Og da overleter jeg ordet til Leni. Vær så god. Ja, da er det Kari Hesjedal som skal orientere om neste sak, eller neste orientering da. Så da bare å si vær så god til deg, Kari. Ja, takk. Vi har fått det skrivet fra NFU som administrasjonen skal gi en orientering på bakgrunn av. Det var en orientering i går i Rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Og da er samme orienteringen her. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg har, men brukte 10-15 minutter i går, så da gjør jeg det på samme måte nå, hvis ikke det ønsker det på en annen måte. Det er et skriv fra NFU som jeg rekner med det har lest, hvor det reiser noen spørsmål. Det ene går på et ønske om en bekreftelse eller avkreftelse på om avlastningstilbudet i Hannesvegen på Manga vil bli avviklet. Til det er det å si at kommunen har de samme plassene i dag som de tre gamle kommunene hadde.
med unntak av at vi har en ny liten institusjon på Ostereide som ble tatt i bruk i august 2020 til døgnavlastning for barn og unge. Og så er det reist noen spørsmål på slutten av skrivet, nummerert som A til C. Spørsmål A og B går litt på innholdet i avlastningstjenestene. Om de har tilstrekkelig kapasitet, om det er tilstrekkelig desentralisert tilbud. Og til det så er det å vise egentlig administrasjonen til den pågående eksterne analysen eller gjennomgangen som et ekstern konsulentfirma nå gjør, hvor deres mandat er å se på hele tjenesteområdet til habiliteringstjenester som organiserer avlastningstjenestene. Men resultatet av den gjennomgangen kjenner vi ikke enda. Når det gjelder spørsmål C, så er det spørsmål om en har reell brukermedvirkning ved tildeling eller utmåling av avlastningstjenester. Og der tenkte jeg bare gi en kort og generell redegjørelse for hvordan vi jobber med sak om avlastning. Og da tenkte jeg bare kort si litt om hva avlastningstiltak vi har i dag, og hvordan de er organisert. Litt om retten til brukermedvirkning og hvordan vi legger til rette for brukermedvirkning i sakene som gjelder avlastning. Hvis man ser på de ulike avlastningstiltakene vi har, så har vi skiller ofte mellom avlastning på døgnbasis med overnatting i institusjon og timebasert avlastning på ettermiddag eller kveld. Når det gjelder døgnavlastning, så har vi to avdelinger som organiserer det. Det ene er avdelingen ute på Manger, som har en liten avlastningsbolig i Hannesveien. Og så har vi en avdeling som her i Knarvik, som har fire boliger. Det ene er jo Kvasten, som er den største avlastningsinstitusjonen i Knarvik. Så har vi Røsvik-Renen, som er en liten avlastningsbolig i Knarvik. Så har vi en på Frekkhaug i Havnevegen, og så har vi da denne nye oppe på Ostereide. Så bruker vi, i tillegg til at vi har avlastning i institusjon i kommunal regi, så har vi også en ekstern leverandør, Aberia, som tilbyr døgnavlastninger som vi bruker. Så har vi også døgnavlastning i privat regi, altså at vi har private avlastere som tar på seg avlasteroppdrag, typisk en helg i måneden. Så har vi timeavlastning. Det blir også organisert i institusjonene, at barn og unge er noen timer i institusjonene, etter skole for eksempel. Med fire av institusjonene våre som har det tilbudet i dag. Så har vi timeavlastning som aktivitetsbasert avlastning i grupper for flere barn om gangen, også på ettermiddag, typisk. Så bruker vi jo her eksterne leverandører til timeavlastning, både et firma som heter Aberia og Aktivt Pusterom. Så har vi jo privat avlastning som tilbyr timeavlastning da, til barn og unge. Sånn er det organisert per i dag. Jeg tenkte jeg skulle si litt om reglene rundt brukermedvirkning. Disse står jo som kjent i pasient- og brukerrettighetslovens kapittel 3. Og medvirke betyr jo at kommunen og bruker skal samhandle ved utforming av tjenestene. Og at vi skal legge stor vekt på hva brukerne ønsker når vi skal planlegge og sette et tjenestetilbud. Og at vi så langt som mulig tar hensyn til den enkelte sine spesielle ønsker og behov. Men så er det jo sånn at kommunen må likevel utforme tjenestetilbudet til syvende og sist. Og det at man har medvirkning er ikke det samme som at man har et rettskrav på å få gjennomslag for alle sine ønsker og behov. Vi prøver så langt vi kan å imøtekomme, men det er ikke alltid at man kan gjøre dette fullt ut. Det hender jo at når vi da skal gi tilbud om døgnavlastning i institusjon spesielt, at vi har en viss kapasitet, og vi må fordele den på alle brukere, sånn at alle får et godt nok tilbud. Og må da prioritere mellom ulike brukerbehov. Og da hender det at man ikke alltid får
de datoene man kunne foretrykket, men man får da andre datoer. Så litt om hvordan jeg legger meg til rette for avlastning, eller brukermedvirkning i sak om avlastning. Og da tenkte jeg skulle si litt om dette med institusjon, døgnavlastning i institusjon spesielt, for jeg oppfatter at det skriver fra NFU egentlig, eller handler om det. Og da vil jeg bare innledningsvis si at vi har organisert det sånn at alle som har behov for døgnavlastning, de søker tidlig om høsten, og så blir alle sett, eller alle saker blir gjennomgått, og vurderer da disse sakene opp imot hverandre for å finne ut av hvordan vi skal sy sammen en kabal for å sikre at alle får et tilbud om døgnavlastning i institusjonen. Og så får en vedtak for ett år om gangen, fra 1. november til 31. oktober neste år. Og dette med ettårige vedtak er en ordning vi har for å skape litt forutsigbarhet for barn og foreldre, at man skal få vedtak om en viss periode som er mulig å planlegge for, og ikke at man må søke hyppig gjennom året, eller at vi har korte vedtaksperioder. Så vi prøver oss på ettårige vedtaksperioder, hatt det nå i noen år, og det ser ut som det har fungert noenlunde greit. En kan selvsagt da søke om eller be om avlastning ellers i året også. Nå ser det jo det at vi har å se alle søkere under ett og plassere de i institusjonene og prioritere og fordele den kapasiteten vi har på det behovet som er meldt av. Så blir det også lagt en årsturnus i sent høsten, og den tar jo da omsyn til alle vedtakene om avlastning i institusjonen, slik at årsturnusen da kan hensyn ta hva tid er det barnet kommer inn i institusjonen, og hva tid er det vi må ha personell i institusjonene. Selve søknadsprosessen og saksansaming og dialogen i løpet av høsten, den foregår sånn at vi på forvaltningen sender en påminning til alle kjente brukere om søknadsfristen og legger ved et søknadsskjema. Og søknadsskjema her, det er en viktig element i brukermedvirkningen. Vi har et søknadsskjema som er laget litt i samarbeid med foresatte i tidligere Lindås kommune. Og det søknadsskjemaet legger til rette for at en kan begrunne behovet for avlastning på en god måte. En har mulighet til å skrive på hvor ofte en ønsker avlastning, om det er vekedager eller helg. En har mulighet til å skrive på om det spesielle datoer en ønsker eller har særlig behov for avlastning på, og grunngir det. Og motsatt, at en kan skrive på om det er datoer en ikke ønsker avlastningstilbud på, og grunngir det. Så vi får inn alle søknader, så gjennomgår vi disse, og så er det, varierer det i hva grad det er behov for å ha en dialog og avklaringer med de ulike søkerne. Noen er velkjente og søker om det samme år fra år, det er ikke så stort behov for avklaring. I andre saker kan det være veldig mye dialog og avklaringsbehov. Dette blir egentlig vurdert litt fra sak til sak. Og så blir det gjort vedtak da utover i oktober fram mot november. Så sånn er egentlig gangen i saken om avlastning om døgnopphold i institusjon, og det er denne måten vi jobber eller legger til rette for å bruke medvirkning på. Både gjennom søknadsskjema og gjennom dialog og avklaringer der det er behov. Så det var det jeg hadde tenkt å si til skrivet, og det var egentlig den orienteringen jeg hadde planlagt å gi. Tusen takk for god orientering, Kari. Er det noen som ønsker spørsmål til Kari, så er Kari klar til å svare på det. Vær så god, Henrik. Ja, takk for god orientering. Hvor mange søknader er det sånn cirka vi snakker om? Har du noe sånn tall? Ja, det er vel cirka, altså jeg må ta det litt røffelig, det er cirka 35 og 30 søknader hvis vi tar med alt som går på døgn og alt som går på timeavlastning i løpet av en sånn, i løpet av denne prosessen her, så gjelder bruk av institusjonene.
Ellers i løpet av året får vi jo mange søknader om avlastninger, men da har jeg ikke regnet deg med det tallet jeg oppgav nå. Ja, da er det Sølvi Knudsen, vær så god. Ja, jeg har et spørsmål i forhold til at det er vel ikke unaturlig å tenke at noen personer går godt i sammen, og da tenker jeg på brukerne, og noen går mindre i sammen. Er det sånne vurderinger det også gjør når det sitter sammen grupper som skal ha avlastning? Jeg bare tenker at det er jo viktig at og avlastningsopphold blir kjent godt å være på for brukeren selv. Ja. Ja, det blir gjort vurderinger av brukersammensetning. Det er i forbindelse med saksbehandlingen så er det noen dialogmøter. Dialogmøter med de to avdelingslederne som drifter disse avlastningsinstitusjonene. Og da er dette med brukersammensetning et tema vi ser på, men også dette med behov for rom. Rommene er litt forskjellige, tilpasset de fysiske behovene og brukerne, så noen bruker kan bare være på noen rom, mens andre kan kanskje få tildelt flere alternative rom. Ja. Men vi prøver å ha det på de samme institusjonene, de samme rommene, og det er veldig mye fokus på hvem som passer sammen, og hvordan hverdagen inne på institusjonen kan bli best mulig for barna. Så det er absolutt noe som blir diskutert og hensyn tatt da, når vi skal legge denne kabalen. Ja, da ser det ut som Sølvi var fornøyd med svaret i hvert fall. Det ble i hvert fall nikket. Hun har hånden oppe, men det er ikke sikkert hun vil si noe mer. Er det andre som har spørsmål til Kari? Det er ikke sett. Da takker vi Kari. Det betyr ikke at du må gå ut og møte. Men, da takker vi for en god orientering og viktige spørsmål som er stilt fra NFU Alver og Masjon i utgangspunktet. Det er viktig at vi får kommunisert dette ut på en veldig god og bra måte, og vi er betrygget på at dette blir godt ivaretatt. Da, Leni, da er det informasjon og oversikt, nettbasert nyhetsbrev. Jeg ser det står ved Helge Kvam. Det var jo det som var etterspurt i forrige møte, om man kunne få en oversikt over det, og jeg håper jo også at Helge da kanskje kan sende denne ut til oss etterpå på mail, sånn at vi kan gå inn og bestille disse nyhetsbrevene, sånn at vi får de rett i postkassen vår, eller i innboksen vår. Vær så god, Leni. Ja, du sier vær så god Helge, og han skal gå igjennom den lista da. Jeg har allerede sendt over det dokumentet som jeg skal prøve å vise dere nå til Arthur, sånn at det blir gått ut til dere. Det er et poeng der at det kanskje står i Word-format, men det finner dere ut av. Jeg prøver nå å hente et dokument litt øyeblikk. Ser dere dette? Vi ser det i Teams nå, Helge. Ja. Tusen takk. Jeg hadde jo en liten utfordring når jeg fikk et oppdrag om å hente noen aktuelle nettsider. Det er jo smak og behag, og hvem en ønsker å høre på eller ikke. Sant? Sånn at jeg har gjort et utvalg ut fra mitt hove, noen døme. Det som er, det er jo at en kan leite seg på de ulike kompetansesentrene. En kan også bruke statlig eller fylkesmann. Og jeg har bare lista nedover her ulike som vi, i hvert fall i administrasjonen, er vant til å kunne hente nyhetsbrev ifra, og at det kommer jevnt og trutt fra de ulike nettsidene her. Det som ofte er normalt med disse nettsidene, det er jo allerede på åpningssiden når du logger deg inn, så helt, normalt så ligger det enten helt øverst i siden, eller så ligger det helt nederst i siden, hvor du kan hente disse nyhetsbrevene. Jeg skal prøve nå å vise. Jeg håper jeg får lov å gå linka inn på nettet via delingen. Vi får se om det fungerer. Det er ikke sikkert jo. Ser dere dette? Da må du dele det nye vinduet vårt med oss, Helge, for at vi skal se det, for du ligger fortsatt i dokumentet.
Ja, det er det jeg er litt redd for å vente litt grann. Men du kan bare bytte til den siden, så skulle det gå bra. Jeg må sikkert gå ut av den jeg var inne i da. Avslutter den visningen du har, og så går du bare inn i en ny igjen. Ja, hvor er den? Ser dere den nå? Den har ikke vi fått opp en dag. Nei, det var dette jeg var litt redd for at vi fikk problemer. Er det helsedirektoratet du er inne på? Ja. Jeg tror jeg bare holder meg på hovedsiden. Dette her kommer dere til å se. Altså, det som er, det er at når dere går inn på disse nettlinkene her, så er det ofte sånn at spesielt ligger det helt nederst i bildet, opprett nyhetsbrev, eller ta et abonnement på et nyhetsbrev. Og når du klikker på de fanene, så det eneste du skal gjøre da, er å legge inn e-postadressen din. Og da vil du kunne også få noen valg som oftest, med at du hukker av hva type tema som for eksempel helsedirektoratet leverer nyhetsbrev på. De har jo et veldig omfangsrikt arbeidsområde, så du kan da velge ulike typer nyhetsbrev. Da går inn på det og ta et abonnement. Om du da hukker av alle, så vil du få veldig mye på innboksen din. Gjør du et mindre utvalg, så får du desto mindre, men du kan da gjøre det utvalget der. Og når jeg får litt problemer med å hente disse nettsidene, så vet jeg ikke hvor mye vi skal bruke tid på det, hvis ikke Arthur kan klare å hente det inn for meg. Men dere ser nedover her at jeg har gitt noen dømer på helsetilsyn, helsebibliotek. Alle de har sånne nyhetsbrev når du går inn på fremsiden deres. Enten ligger det helt oppe, eller så ligger det helt nede på fremsiden. Jeg har den oppe nå, Helge, hvis du vil at jeg skal vise den. Ja, vent litt, så skal jeg gå ut av dette bildet. Sånn. Der ser dere ned, der står det abonnement på innhold. Og det er ofte sånn du finner helt nederst. Og så kan du da gå inn og så legge inn et abonnement og gjøre deg et valg på hva type tema du ønsker å få tilsendt på e-posten din. Og det gjelder de fleste av disse som da, om ikke alle som jeg har hentet inn som døme. Du ser nedover der til venstre, der kan du gjøre ulike valg. Og så får du da siste nytt fra direktoratet på de temaene direkte på e-post. Og det er likelydende ordning på de nettsidene som jeg har henvist til. Ja. Tok jeg den vekk igjen, Helge? Ja. Hvis jeg kunne ha, når jeg først har muligheten til å si noe, hvis du kunne ståle og hente opp den siste varianten, jeg vet ikke om du har... Det er den kunnskapskommunen Bergen. Hun har sagt tre setninger om den. Er det den som står kunnskapskommunen på fremsiden? Ja. Da skal vi se om vi får den opp. Da skal den ha kommet opp til deg, Helge. Ja, jeg tok den med fordi at det er en av de samarbeidsklyngene som både Lindås og Mæland og Radøy gikk inn i 2017. Det er en egen samarbeidsavtale, og kanskje noen av dere allerede har gått kjent med den.
Det er et samarbeid som er veldig nyttig for oss i forhold til prosjektsøknader, blant annet til Forskningsrådet. Vi har brukt den nå senest til to store søknader som vi arbeider med, som er gått inn nå i høst, og som vi først får svar på nyåret, og da vil jo utvalget bli informert hvis dette blir noe realitet av dette. Hvis du går helt opp igjen der, så kunne jeg bare vist det. Hvis du går inn på om kunnskapskommunen, den klikken der, ja. Gå inn på selve, bare klikk på om kunnskapskommunen. Og hvis du da går helt nederst i bildet, det der, ja. Det er jo sånn at vi er 9 kommuner, inklusiv Bergen, som er med i dette samarbeidet nå etter kommunesammenslåing. Og dere ser jo der hvilke kommuner som er involvert, med Alve, Askøy, Austrheim, Bjørnafjorden, Masfjorden, Osterøy, Vaksdal og Voss. Og i tillegg så ser dere opplista de kompetansemiljøene som vi òg da har et tett samarbeid i det samarbeidsfora der. Og dette har vært veldig nyttig for oss i de årene vi har vært med, og jeg tenker òg at det er rett å si at vi har store forventninger til hva det arbeidet vil bringe videre innenfor helse- og omsorgsfeltet. Vi har òg på den nettsida der noe, så hvis du går tilbake igjen, takk, og så kan du klikke på den som står kunnskapsoppsummeringer. Nå er jeg litt sånn, kanskje du vil stoppe meg, men jeg tenkte at dette kunne være greit for dere å se. Nå er det utvalgslederen som styrer muset, så du merker når du ikke er på lenger. Ja. Vær så god, Helge. Vi hadde et nyskapende, ny nasjonal pilotarbeid i et samarbeid med Folkehelseinstituttet i 2019. Og der gjennomførte vi et prosjekt der vi skulle fokusere på meldte kunnskapsbehov fra kommunen selv. Og de tilsatte i de kommunene som var med, de fikk en utfordring med å formulere opp kunnskapsbehov, som derigjennom ble vurdert i kunnskapskommunen. Og så fikk vi en bestilling der som gikk til Folkehelseinstituttet, som igjen da produserte opp kunnskapsoppsummeringer på de aktuelle temaene som ble meldt inn. Og hvis du blar litt lenger ned, der ser dere en oversikt over de kunnskapsoppsummeringene som ble valgt ut. Der gjorde Folkehelseinstituttet et veldig godt arbeid med å hente inn kunnskap verden rundt. Dere ser òg alle de forslagene som kom inn, som ble vurdert. Og i tillegg så ligger her ulike litteratursøk, der en har sammenfatta litteratur på ulike tema. Dette prosjektet her går nå videre i en fase 2, og en nasjonalt har de da oppfatta hva vi har gjort her, og det blir nå bredda ut i Norges land. En prøver nå regionalt å få den samme type metodikk i bruk i hele Vestland for vår region. Og det betyr at vi går nå fra de 9 kommunene som gjorde dette prosjektet, til å også innbefatte Rogaland, altså 85 kommuner, som skal ta inn over seg den samme metodikken som vi prøvde i fjor. Og dette har vi fått midler til i prosjektform, og en jobber nå med dette fra Bergen kommune, som da er drifta oss via kunnskapskommunen. Og dette jeg fortjener egentlig et eget lite orienteringsmøte til dere, som kanskje kan komme opp til våren. Jeg har jo snakket litt med Leni òg, men det hadde vært en fordel hvis dere rent fysisk kunne møtt noen av disse rådgiverne som vi har med oss i kunnskapskommunen, som er bindeleddet vårt mellom kommunene og kompetansemiljøene, som kunne kommet ut og sagt litt. For dette arbeidet her er fremdeles en form for nybrottsarbeid som vi vil sannsynligvis høste gode erfaringer med og arbeide videre med, også for Alvar sin del. Så jeg heiver nå på en kommentar om dette. Her ligger det veldig mye godt arbeid som er gjort fra Folkehelseinstituttet, tufta på våre egne tilsatte som har meldt inn sine kunnskapsbehov. En finner mye mer informasjon om dette på denne nettsida hvis en ønsker å gå inn og lese litt mer. Ja. Jeg vet ikke om vi skal stoppe der. Jeg håper folk har i hvert fall oppfattet at hvor relativt enkelt det er å kunne hente ut nyhetsbrev
via disse aktuelle nettsidene, og så får dere ut det Word-dokumentet, og da kan dere eventuelt klikke dere inn på de nyhetsbrevene som er, og gjøre de valgene den enkelte ønsker. Er det noen som har spørsmål til Helge? Vær så god, Majerin. Ja, det er jo dette med at innboksene jammes ned. Så mens vi sitter her nå, så har jeg også fått noen sånne som jeg abonnerer på. Men jeg vet ikke om det er, nesten for mye å be om, eller om hva dere andre synes. Jeg synes jo at det er veldig meningsfullt og av og til blir gjort oppmerksom på endringer eller på hva som er løy på eller sånne ting. Fordi at i hvert fall jeg må bare si registrere at jeg har ikke kapasitet til å følge med på, holdt jeg på å si, alt dette her, eller veldig mye av det da. Nå vet jeg ikke hvem som vil svare på det, men jeg vil jo si det at normalt sett så får vi jo opp til behandling de endringene som er viktige for politisk handlingsrom, tenker jeg. Det har i hvert fall administrasjonen vært flink til frem til nå. Å be administrasjonen sortere hva som skal være interessant for hver enskilt utvalgsmedlem, vil vel kanskje være litt utfordrende, vil jeg tro, både for Helge eller andre i administrasjonen, men det må de nesten svare selv på, men jeg tenker det kan bli litt utfordrende i utgangspunktet. Da har jeg først Sølvi, og så kanskje Leni først, og sier hun er fra administrasjonen, og så slipper vi Sølvi Knudsen til etterpå. Vær så god, Leni. Nei, jeg tenkte jeg skulle bare kommentere. Vi prøver jo å løfte de tingene som er nye, så blir litt, når det blir litt endringer på ting, sånn som eksempelvis samboergarantien som kom nå i sommer, og sånne ting. Så vi prøver å ta det, men hva som er av interesse og sånn, så synes vi gjerne det er litt vanskelig å sortere for dere. Men vi tar det. Vi mener at politikerne absolutt må være orientert om på nye ting og nye retningslinjer og sånn. Ja. Vær så god, Sølvi. Ja, nei, jeg har forståelse for at at ikke administrasjonen kan fôre oss med alt som er, så jeg tenker egentlig vi trenger, for at vi trenger jo å forbedre vår egen kunnskap på en del områder. Så jeg synes det var en nyttig gjennomgang, og får heller ringe til kommunen hvis det står fast i forhold til hvordan det finner fram til forskjellige viktige dokument. Vi var i utvalg for mennesker med nedsatt funksjonsevne i forrige møte, og der kom det jo da opp noen retningslinjer som var ute til høring, som gjaldt en målgruppe, som var helt nytt for oss alle. Og så var det bare tilfellig at noen visste om. Så jeg tenker at det er gjerne greit at hvis vi i utvalget også kan hjelpe hverandre, hvis vi kommer over ting som vi synes er viktig, at vi kan sende til, så kan vi velge å bosse det hvis vi vil da. Takk. Vær så god, Leni. Ja, nei, jeg tenkte jeg skulle bare si at ellers må du jo endelig be om at vi skal gå nærmere inn på enkelte temaer. Altså, det kan jo bestille det du vil, tenker jeg. Så skal vi ha orientering i disse møtene. Hvis det er noen spesielle temaer du ønsker litt djupere gjennomgang av. Da er det kanskje viktig at hvis noen av utvalgsmedlemmene finner ting som en ønsker det, så tenk på at vi har utvalgsledermøte, Leni og Majerén og meg, cirka 14 dager før møtene våre. Slik at da er det viktig å komme inn med de innspillene, slik at vi får bedt om de orienteringene. Så det setter vi svært stor pris på hvis det skulle være i utgangspunktet. Er det mer spørsmål til Leni eller Helge? Nå er det noen som deler en
en grå sak her, så hvis de slutter å dele, så hadde det vært bra. Jeg mistenker egentlig at det er Sølvi, men jeg er ikke sikker. Ved siden av den runde, nei, den røde knappen helt oppe som står forlat, der er det en liten firkant med en pil inn eller ut. Hvis du trykker på det ikonet, så kanskje vi kommer på igjen, Sølvi. Jeg ser deg og hører deg. Og, er det noe som jeg nå har rotet til? Jeg var inne og rotet et eller annet, men nå ser alt normalt ut hos meg. Det ser veldig normalt ut hos deg, men hos oss er det i utgangspunktet bare en grå skjerm i hovedskjermen vår. Men hvis du prøver oppe til høyre, så ser du at telefonrøret står forlat. Ikke? Du har ikke lyden på, Sølvi? Der var vi tilbake. Veldig bra. Der var vi. Da er det bare ett spørsmål jeg egentlig har til Leni eller til administrasjonen. Da er det kanskje Helge eller Leni som kan svare på. Er dette en plass vi kan hente kunnskap til i forhold til helse- og omsorgsplanen vår? I aller høyeste grad. Ja, men da er jo det veldig bra, for da kan jo vi bruke den også i forhold til når vi jobber med den planen. Så det er jo veldig, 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 veldig bra, tenker jeg, i utgangspunktet. Da ser ikke jeg flere spørsmål til administrasjonen og Helge. Da er det i utgangspunktet status om korona. Må bare få lov å si det at det er en fantastisk jobb helsesektoren gjør i Alver med å jobbe med dette. Det er stor fokus, sånn som jeg forstår når jeg snakker med Leni utenom utvalgsmøtene på dette her, og de gjør en veldig god jobb. Og så har vi dessverre en smittespredning i Alver, som mange andre kommuner har nå, som jeg tror vi skal håndtere på en veldig god måte. Vær så god, Leni. Ja, jeg regner med at alle her har fått med seg at det kom en lokal forskrift, så jeg var gjeldende fra lørdag og foreløpig til og med 23. november. Og den forskriften er jo ganske innskjerpende på ting. Det er jo en lokal forskrift, så vi har samme som Bergen kommune og kommunene omkring i bu- og arbeidsregion til Bergen. Vi har ganske mange smitter. Jeg gikk inn og så noe hvor mange sånn totalt det har vært i Alver, da var det 91. Men vi velger jo å ha med også alle arbeidsinnvandrere som blir positive når de er her hos oss. Ellers er det jo jevnlige status og pressemeldinger hvor tid vi får nye smitter, og det har jo vært ganske mange smitter i den senere tid, og vi vet at vi har et utbrudd som vi ikke kjenner helt smitteveien til alle. Utover det så har vi jo da økt testkapasiteten vår på koronasenteret. Og vi var faktisk oppe i 800 tester i forrige veke. Og vi har kapasitet til å gå opp på og kunne ta 5% av befolkningen, det som er anbefalt. Tidligere så har det jo vært, tror det meste vi har vært oppe i, har vel vært 400 og noe tester per veke. Så dette er jo økt nå. Men det er klart vi har et lokalt utbrudd og da må vi jo teste. Da er det behov for å teste flere da. Det er ikke gjort noen endringer i forhold til det er ikke blitt noen sånn besøkrestriksjoner og stengte institusjoner og den type ting i forbindelse med lokal forskrift. Men de gjelder jo i tillegg de tingene som er i forskriften da. Dette her med munnbind spesielt. Når du er nærmere enn 1 meter, så skal du bruke munnbind.
Og det gjelder jo også på institusjoner for besøkende, som det gjelder for resten av befolkningen i Alver og omegn. Vi har fått tilbakemeldinger på at det er vanskelig å finne informasjon på hjemmesiden i forhold til besøk i sykehjem og institusjoner. Så da har vi prøvd å få gjort noe med. Jeg har sendt melding til disse ansvarlige for hjemmesiden, at de legger ut litt, at det er lettere for folk å finne det da. Så det er de samme besøksrutinene. Vi har en besøkskontroll, sånn som vi skal ha, men ellers er det de samme rutinene. Men selvfølgelig, vi må være innstillt på å kunne snu oss på kort tid hvis det skjer en endring. Ja, ellers så var det jo sånn med munnbind i tjenesten, så begynte jo, var vi jo allerede startet med det før den lokale forskriften kom. Så det var jo godt for å si det sånn da. Altså, er ikke det noe mer sånn nytt jeg har å si om det utover? At den lokale forskriften er jo ganske inngripende for alle. Og at vi må oppfordre alle til å være mest mulig hjemme. Minst mulig kontakt med folk, og det gjelder jo oss, og det gjelder jo alle som går på besøk og på institusjoner og sånn, og at den er veldig obs på de tingene. Færrest mulig kontakter. Så får vi håpe at vi får bukt med det før jul. Ja. Ja, er det noen... Det var egentlig det som jeg tenkte jeg skulle si om det som var nytt da, eller status. Vær så god, da ser jeg Kirsti Gjetle Floen. Vær så god. Du har ikke mikrofon på, Kirsti. Unnskyld, jeg trykker på to ganger. Ja, takk. Jeg tenkte, nå bruker vi mye mer smittevernutstyr enn vi har gjort før. Tilgangen på utstyr, er den fremdeles like god? Ja. Ja. Det er ikke. Altså, vi har jo også fått beskjed om å ha et lokalt smittevernlager som er for 8 måneders bruk. Så det har vi jo snart fulgt opp. Det skal være fra 2021, da, også 8 måneder frem i tid. Så det er jo ganske fullt allerede, og vi fyller det helt opp til 8 måneders bruk før årsskiftet, og ellers så får man jo tak i smittevernutstyr fra lokale, eller fra de leverandørene som vi bruker til vanlig. Så det er ikke den begrensningen som var her i vår. Det er veldig bra. Bare en liten kommentar til etter meg besøket, for jeg tror alle vi ansatte, vi har fått en egen mail, der vi kan ta imot henvendelser fra pårørende, og det tenker jeg var veldig bra. Mm. De har veldig mange spørsmål. Så veldig godt jobbet, Lenny. Jo, takk. Var det andre som hadde noe til Lenny nå? Nei, men takk for en god oppdatering, og vi er trygge i helse- og omsorgsutvalget at sektoren din jobber godt med dette. Og på en god måte, og så har det vel vært en bratt lærekurve for alle, ikke bare for samfunnet, men også for forskjellige administrasjoner rundt, og også selvfølgelig både lokale og sentrale myndigheter har lært noe, og det ser vi jo uten tvil i at det er veldig blitt mye, mye bedre enn det var. Så det tenker vi, og da snakker vi ikke om Alver, men vi snakker gjerne om sentrale myndigheter, at det er blitt bedre. Da har ikke jeg egentlig noe mer i møte hvis ikke noen ønsker ordet. Det jeg vil si bare rent sånn i utgangspunktet er jo at det er jo denne koronaen som gjør at vi i dag sitter gjerne på hver sin plass. Ellers så ser jeg at vi hadde kanskje nådd i fiskegrateng i dag hvis vi hadde vært heldige her. Så jeg håper jo at alle har fiskegrateng på menyen hjemme hos seg selv i dag, sånn at vi holder en god tradisjon på det. Så vil jeg også si til slutt at det Mairen gjorde med å legge inn forslag bare vi skal lime inn i forskjellige steder, det funker faktisk i chatten, for jeg kunne faktisk kopiere det inn der. Så det kan vi jo huske til neste møte når vi jobber. Vi jobber jo veldig godt som utvalg, som en sånn formannskapsmodell, der vi sammen lager gode vedtak som vi også har gjort i dag,
Og det synes jeg er veldig bra, og det er veldig spennende utvalg å jobbe i. Så da må jeg bare få lov å si takk for frammøte på skjermen i dag. Og jeg kan jo ikke si vel heim, for vi sitter vel på heimekontor de fleste av oss. Men det kan vi kanskje si til administrasjon, for de som er på jobb. Vel heim, takk for i dag, og så snakkes vi om noen uker. Ja. Ha det godt. Ha det godt. God dag.